Jeg tror jo mange influensere, de blir jo konstant utslitt, fordi at de lever på algoritmens nåde, så de er bare så bra som sin siste video, og de får mindre distribusjon og så videre. Det er vanskeligere å liksom nå ut og få den effekten ut og betale for det. Så alle sosiale medier er på vei et sted der det går til ren underholdning, og det handler mer om å holde folk i 2-3 minutter med å vise de 15-20 forskjellige ting, enn det handler om å vise de noe de bryr seg om, eller de har sett personen til, eller i det hele tatt. Alright, da er vi tilbake med en ny episode av Impressions, og vi har med oss gudfaren, Thomas Moen. Velkommen til oss. Takk skal du ha. Det er jo en ære, må jeg si, å ha deg her på podden. Du har vært en av drømmegjestene mine ganske lenge, egentlig. Og bare for å ta en liten backstory på hvem Thomas Moen er, han er the OG på sosiale medier, og blogg og alt dette her i Norge, og en av grunnene til at Reinhardts Media eksisterer egentlig, og ja, har vært en type, i alle fall i de tidlige årene, en type mentor for meg og Nikolai, og en fyr vi har satt veldig pris på. Hyggelig. Og som har, du er en av de få som på en måte var veldig positiv, og hadde ikke noen fordommer mot at vi skulle prøve å starte for oss selv, og liksom var veldig lite kritikk. Og det opplevde fra en del andre folk at liksom, ja, dette her kommer jo til å gå i dass. Og ja, det var en tidligere, ja, en som vi kjenner da, som jobbet litt på IKEA og sånn. Han mente det at vi hadde for, det var jo helt feil mål, så vi måtte jo, dette her kommer aldri til å gå. Ja, nei, jeg husker helt siden, det var vel i Stavanger, når du på en måte fortalte hva du og Nikolai holdt på med den første Facebook-siden deres, som dere på vedlikeholdt og sånn. Altså, dere har alltid hatt riktig mindset, og dere har alltid gått inn på med liksom riktige intensjoner i de tingene dere har på med, da. Så jeg heier siden dag 1, og synes det er kult å følge dere tidlig, og kult å følge dere nå. Takk, i like måte. Veldig, du var jo ekstremt tidlig på med dette her Twitter-greien, og det husker jeg var en av måtene jeg møtte deg på, mener jeg. Ja. At du var i Stavanger, hvis ikke jeg husker helt feil, så var du i Stavanger. Og jeg fulgte deg på Twitter, jeg hadde jo havnet i noen krangler med Hans Petter, stadig vekk. Så det var liksom den der Twitter, jeg vet ikke om du skal kalle det Zoom-eliten eller ja, noe. Ja, ja, ja. Det var den der, så jeg havnet stadig inn med noen fiks og ørenflagger av Hans Petter. Nå i ettertid så skjønner jeg at jeg skulle ikke vært så veldig redd for det, men og så var du i Stavanger, og du, det var et eller annet. Jeg var på et konferanse, holdt foredrag, tror jeg. Ja. Og så spurte du bare om noen ville møtes eller noe sånt. Ja. Så tenkte jeg, ja, det ville jeg. Det var noe jeg gjorde ganske mye. Altså, jeg husker jeg var 287, nummer 287 i Norge på Twitter eller noe sånt. Ja. Helt liksom i starten. Litt igjen nærmere. Og det, jeg brukte det veldig til å bli kjent med mennesker. Ja. Jeg arrangerte Twitter-middager, der jeg liksom spurte, igjen for du var så tidlig ute, så fikk du mange som følte deg. Mhm. Og da å spørre om noen ville møte random folk på middag og sånne ting, så jeg liksom møtte masse mennesker på den måten. Ja, det kan jeg tenke meg. Men noe av det morsomste jeg gjorde på Twitter back in the days, en god venn av meg som heter Trym Bjønnes, som er musiker. Mm. Vi arrangerte til Twitter-turné. Mm. Så der han stilte seg tilgjengelig 24 timer til å holde konserter hvor som helst i Oslo. Du trengte bare tweete. Ja. Så kjørte vi rundt en hel dag, og da ble han ble nominert til en eller annen sånn musikkpris på årets innovative måte å promotere musikk på, sånt, men da holdt vi, jeg tror det var 32 konserter på 24 timer i Oslo. Og det var i hvert fall de kleineste nachspielene til liksom lunsjen for Schibsted. Altså det var masse forskjellig. Men så Twitter var kjempegøy i en lang periode, fordi folk var oppriktig interessert i å møte mennesker og snakke om det som til slutt ble sosiale medier. Ja, mm. Det var en veldig interessant tid. Ja. Jeg husker etter jeg var med deg og sånn der, så mens jeg jobbet i Stavanger Aftenblad, så tenkte jeg, nå skal jeg bare teste for det. Toril Nag, husker du? Mm-hmm. Hun var veldig aktiv på Twitter. Og så tenkte jeg at nå skal jeg bare sende hun en melding. Hun er jo konsernsjef i Lyse på denne tida. Det er jo kanskje enda. Men liksom, Lyse er et gigantisk selskap i Stavanger, liksom. Det er tusenvis av ansatte. Så sendte jeg jo en melding for Twitter. Jeg hadde egentlig ikke så veldig mye plan.
Og så sa jeg, hei du, jeg synes det du gjør er kult og sånn der, jeg lurte på om jeg kunne tatt en kaffe med deg. Og så tenkte jeg jo liksom, det her er bare longshot. Og så svarte hun, ja, det bare kom ut på en kaffe liksom, du må komme da og da, og sånn da, i lunsjen eller whatever. Og jeg tenkte bare, ok, greit, da stikker jeg ut til lyset på hovedkontoret der, og kjører ut der, og det er jo et svært bygg og liksom sikkerhet og ditt og da. Og så kommer jeg inn, og så husker jeg, når hun kommer da, så tenker jeg bare, hva i alle dager skal jeg si til henne? For jeg har jo ikke noen plan her på meg. Jeg vil egentlig ikke noe med henne. Så jeg bare, shit liksom, jeg må spørre henne om utdannelsen. Sånn at jeg bare liksom, ja. Så jeg tror hun også, for jeg opplevde at hun fisket litt i den praten. Det var bare, hva vil du liksom? Ja, hva er egentlig greia her? Hva vil du, ja? Og det hadde jeg ikke noe sånn veldig godt svar på. Jeg bare, ja, utdannelsen din og sånn, jeg er litt nysgjerrig på det, og ditt og datt, og liksom, hvordan kom du til det? Så jeg prøvde liksom å stille så mange gode spørsmål jeg kunne da. Men jeg hadde ikke noe sånn her veldig eksakt plan på hvordan jeg skal, hva skal jeg si til henne her liksom? Det var mer en test på, ok. Hvor mye tilgang kan jeg få? Ja, ja. Og det var veldig mye, opplevde jeg. Ja, jeg fikk jo intervju med Petter Stordalen, som var jo min store break da når jeg intervjuet han tidlig. Og Ferd, CEO-en i Ferd kom jeg inn og pratet med, så det var jo en døråpner på veldig mange måter i starten, og det har jo forandret seg litt nå, men alle var veldig, veldig åpne og engasjerte. Ja, jeg tror ikke det er like lett nå lenger. Men det var liksom det at du hadde jo, når du DM'er noen på Twitter liksom, det var nesten som å ha SMS-nummeret sitt. Ja, det var det. Hei liksom. Ja. Og så var det, ja ok, du er fra Twitter i tillegg, så det var sånn her, ja. Så hadde vi vært på noen middag med det, og Alain Fasott og gjengene her, så bare, ja. Så hadde hun sikkert, så hun sikkert at, ja, noen av disse her kjenner jeg fra før, og sånn, ja, jeg får ta en kaffe med jokeren her. Men det var, accessen var enorm, følte jeg i hvert fall, på den tiden. Ja. Det var, ja, du var en av de jeg husker som benyttet seg, eller du var sånn, ja, jeg husker det var et sted også, du sa, ja, vi skal spille bowling eller noe sånt her, om noen hadde lyst til å komme, så bare, kom og spille bowling, ja, kan jeg godt komme og spille bowling. Jeg har også gjort det, jeg har vært på konferanse i USA og sånn, og da har jeg også liksom tweetet ut med en hashtag til konferansen, bare sånn, hei, ensom nordmann søker fellow nerd og spiser barbecue med, liksom, og altså, man får masse gode relasjoner på den delen der også, så det er noe jeg, savner. Jeg sluttet jo å bruke Twitter for lenge siden, og bruker ikke så mye sosiale medier i dag personlig. Men det er jo fordi at den intimiteten ble byttet ut med sånn blodkommersielt ting, der man føler man hele tiden måtte ha noe. Hans-Petter Nygaard Hansen, som du nevnte i sted, første gang jeg viser ut av han også veldig tidlig i hans på måte, karriere, og han trodde jo at jeg skulle selge han noe, så han tatt jo og ventet når vi hadde lunsj, liksom, men hva vil du? Og på slutten han bare, Thomas, du var jo egentlig ganske hyggelig, og du skulle jo ikke liksom, det var liksom, skulle ikke frelse han på noe som helst måte, eller få han til å bli med og kjøpe tuppevar, eller whatever. Så ja, etter hvert så ble det litt annerledes, men i starten så var det kjempegøy at det var så åpent å kunne snakke med hvem som helst, liksom. Ja, det var veldig interessant, altså. Men jeg husker det var et eller annet jeg tweetet om, det var en gang jeg ble skikkelig, for jeg tweetet masse, du har sikkert fått en runde med Hans-Petter, du også, men jeg følte han var smått brutal til tider, ja. Men så var han sånn grei også av og til, jeg ble liksom forvirret over hele greia, men det var en gang jeg tweetet et eller annet om at det var tallene i Schibsted, det var sånn og sånn og sånn, og han skrev et eller annet om at det er null konverteringer i Schibsted og sånn her, og så svarte han opp på det, og så ble det litt sånn frem og tilbake, og så skrev han, den siste tweeten var sånn her, ja, nå må du passe deg for hva, om arbeidsgiveren din leser dette. Det høres ut som han Petter. Og da ble jeg som 21 år eller 22 år, så tenkte jeg sånn, hæ? Ja, ja, kanskje. Må jeg passe meg for det? Ja, det må jeg kanskje. Og da, i alle fall, så fikk jeg en mail da på kontoret et par dager etterpå. At jeg måtte inn og ha en liten prat med toppen. Ikke helt til toppen da, men to hakker over meg. Så sjefen til sjefen da. Og da sa han at ja, de hadde fått med seg dette her da. Og det var egentlig trivelig eller sånn. Han sa bare det at satte på en måte pris på at jeg prøvde å forsvare Schibsted, men vi kunne ikke gjøre dette mer. Ja. Det måtte vi bare legge litt ut av. Sette pris på innsatsen, men ikke gjør det mer. Ja, ikke gjør det, for det skjønner jeg også, for plutselig så har du en rogue player som er der, som plutselig
kan oppfatte seg snakke på vegne av konsernet. Og det er jo, og det er jo en utfordring. Og det var også mer utfordring tidligere, sånn som tidligere NetCom nå Telia, deres sosiale mediestrategi var jo, var det Tor André han het, som da begynte å blogge på vegne av NetCom. Han kjøpte netcombloggen.no på egen vegne og satt liksom i kjelleren på NetCom-bygget og blogget om mobiltelefoner, og fikk en kjempepopulær blogg, uten at ledelsen var klar over det. Så masse av de store sosiale medier, altså de som posisjonerte seg tidlig, var jo da rogue players som bare var overentusiastiske og så videre. Ja. Altså, det var jo det man trengte i starten, men etter hvert så var det vel, følte de vel behov for å få mer voksne til, til bordet da. Ja, det kan jeg jo skjønne også, for du, du kan jo plutselig gå litt beina av det, som, ja, og bare ligger. Jeg husker jeg var på Vikingkamp også, når den der siste tweeten fra han kom, at du må passe deg på hva arbeidsgiveren din tenker om dette, om de, arbeidsgiveren din leser dette. Og da husker jeg ble litt sånn svett, Mare, ja, kanskje er det liksom risikerer jobben med å forsvare jobben min? Ja, kanskje. Kanskje, jeg vet ikke. Nei, det var i alle fall en interessant periode å på en måte bevege seg inn i dette sosiale medium, space. Men det er vel helt annet, space nå enn det var da. Altså, TikTok, Reels, Shorts, alt nå handler om bare ekstremt raske pøkker, veldig instant underholdning, og på en måte ikke tid, plass, rom til, til lange tanker eller dype ting da. Så det er jo gått fra liksom et sted å møte mennesker, bygge relasjoner og bli kjent med og ha lengre samtaler rundt, til å bli noe sånn veldig, veldig kort underholdende annerledes nå. Ja. Tror du, nå er det jo kanskje ikke så mye på sosiale medier, men jeg, nå har jo Elon Musk, jeg pratet med et par andre på podden om dette, men nå har jo på en måte Elon Musk kjøpt Twitter og på en måte... Han har revkjørt Twitter. Jeg tror det, mener du det? Ja, da visste han ikke det. Jo, jo, 100%. Den Twitter-æren er over. Og jeg er ikke helt enig. Twitter levde på at det var journalister, som elsket å være på Twitter og snakke med hverandre og promotere hverandre, og derfor politikere der også som måtte snakke og promotere og så videre. Og så var det Trump som blåste liv i Twitter igjen når det var liksom på vei ned, som fikk den liksom oppgangen igjen. Ja. Akkurat som Justin Bieber var 6-8 år før det, når Justin Bieber kom på Twitter og da alle kidsene der og så videre. Men nå har de jo, nå er jo alle journalister knallforbanna over hva Elon har gjort med Twitter. Og da er det ikke så spennende space for mange andre å være. Flere medier strekker seg ut og så videre. Så, ja. Altså, jeg tror ikke det er noen som kommer til å erstatte Twitter. Jeg tror bare Twitter er liksom, kommer til å bare ligge stakkars og dø sakte i et hjørne med stadig flere folk som liksom er inne og engasjerer seg. Ja. Og så tror jeg igjen underholdningsdelen av sosiale medier er der vi kommer, og at det blir mindre og mindre små communities. Og, i hvert fall når jeg deler ting nå, så deler jeg jo ting i en iMessage-gruppe med noen venner. Mer enn jeg deler på feeden min på Facebook eller Twitter eller andre steder. Ja. Men du tror at Twitter kommer til å gjenoppstå, at Elon kommer til å redde internett, eller hva? Nei, jeg er ikke noen sånn super Elon-fanboy, men jeg heller nok litt den veien. Jeg tror at Twitter sin ende hadde vært det du sier. Det hadde vært på en måte stoppen for Twitter. De hadde til slutt gått vekk og blitt en ikke relevant aktør i sosiale mediespacen, hvor det er bare journalister og sånn. Mm-hmm. De tappte jo enormt penger hele tiden, så de hadde jo gått konkurs på et eller annet tidspunkt. Så er det jo, så jeg tror at Elon kan gjøre det annerledes. Han skrev jo da, så er det jo om man kan stole på det, men under VM i 2022, VM-finalen i Doha, i desember 2022, så mente han at bruken på Twitter var all time high. Så all time high usage på Twitter da. Ja. Hvis det stemmer, så er det på en måte, ja, det er jo ikke tallene på Twitter gått så veldig ned, selv med Donald Trump langt vekke på det tidspunktet. Nå er jo han back. Men jeg tenker at det er en fare at det blir høyere sosiale medier. Ja. For det vil du egentlig ikke. Du vil jo helst ha, hvis du tar på en måte fundamentet at Twitter skal være et arena også for diskusjoner og sånn. Hvis det skal være på en måte et bytorg, som han mener at det skal være, så må du ha begge sider. Ja, du må ha begge sider. Altså. Ja. Så hvis det bare blir sånn her ekkokammer for høyre sida,
så tror jeg nok det kommer til å dwindle in the window så etter hvert. Men, ja, men det har aldri vært høyimponerende brukertall på Twitter generelt. Nei. Ikke sant? Så ja, han har nok reddet det kommersielt på en helt annen måte, for han har jo fjernet 85% av de som jobber der, og det er jo, en, det er jo et mirakel at med nok duct tape så klarer de å få de serverene og alt mulig til å, gå, til å holde seg ganske greit. Og det er fett, og det handler mer om hvor på en måte bloated Silicon Valley startups har vært, og de har betalt alt for høye lønninger bare for å passe på at de ikke stikker andre steder og sånne ting. Mm. Men jeg tror ikke Twitter sin brukerbase kommer til å gå opp med årene, i hvert fall ikke altså AI, alt som skjer der nå, hvor viktig det er å ha verifiserbare kilder, så tror jeg heller man får et annet type sosialt medie der man må kunne liksom spore at mennesker er de riktige menneskene, mer enn at de skal ha en sånn Twitter Blue for $8 i måneden greie for å fortelle at de er liksom ekte da. Ja. Nei, kanskje, kanskje ikke. Altså. Det blir altså spennende å se, men han har jo Elon Musk, selv om han er mye mer kontroversiell nå enn det han var for 5 år siden. Da var han litt som allemanns saver med Tesla. Mm-hmm. Nå er han jo blitt litt mer kontroversiell type. Men han har jo en ganske god track record på å være seg og få ting til å skje. Ja, ja, ja. Altså, du kan si Elon Musk i seg selv. Jeg synes det er en kjempespennende karakter. Jeg tror han har virkelig bidratt til å gjøre en bedre verden med hva han har gjort med Tesla. Jeg tror ikke det. Jo, jo, jo. Og at det han gjør med SpaceX, og hvordan han har klart å tvinge verden til å synes at romfart er spennende igjen. Mm. Dødsfett. Men det at han liksom sitter high as a kite og tenkte at, ja, shit, jeg vil ha mer, jeg vil gjøre mer ting med Twitter. Kan ikke jeg bare kjøpe det? Og så liksom tanke stokkprisene til Tesla og SpaceX og alt mulig, og gjøre masse shady Saudi-Arabia-deals for å få finansiert kjøpet. Altså, gjorde han det? Ja, ja, ja. Det er spennende eiere på den siden, men poenget er, det er nok mer en distraction fra det vi kommer til å huske Elon Musk fra. Mm. Dette er bare at han har oppfør seg litt upassende på et narspill, mer enn at han liksom er en fantastisk visionær på visse typer ting. Da. Ja. Så jeg mener jo at Twitter er jo det minst viktige Elon Musk har bidratt med her i verden. Mm. Og jeg tror at jeg synes at både det Tesla har gjort med elbilmarkedet, hva de kommer til å gjøre med lading, solar panels og alle typer tingene, og SpaceX, det er jeg kjemperespekt for. Ja. Men han som er en sånn douchebag som har litt for mye penger og jobber litt for mye, så han har litt for lite søvn og skyter litt for mye fra hofta, ref lite søvn som snakket om rett før vi hoppet på her, ja. Det tror jeg ikke nødvendigvis gjør at han speeder opp om han lykkes med SpaceX og Tesla eller ikke. Nei, kanskje ikke. Da driver han jo heldigvis disse her SpaceX og Tesla gikk alene. Ja, han har jo gode operators der. Det må du jo nesten regne med. Mm-hmm. Men jeg tenker jo det at jeg får litt PS av og til. Men Elon Musk, hvis han klarer å få oss til Mars, liksom. Ja. Det tror jeg han klarer på et eller annet tidspunkt, og at vi kommer i gang med en liten koloni der og sånn. Ja. Så må jo liksom, han må jo rankes som en av de viktigste personene de siste 1000 årene, altså. Ja. Hvis han klarer det, ja. Ja, hvis han klarer det. Ville du vært på første skip til Mars hvis du hadde fått muligheten? Nei. Vil du liksom tenke opp med familien og bare pakke sekken? Ikke om det smalt, altså. Men kanskje hvis du hadde spurt meg for 10 år siden, ja. Eller 5-10 år siden, hvor jeg opplevde meg selv som ekstremt eventyrlysten. Mm-hmm. Og bare sånn som da vi begynte med Matoma og sånn her. Det var liksom bare ja til alt, altså. Mm-hmm. Og bare jo mer eventyr, jo bedre, altså. Så ja. kanskje for 5-10 år siden hadde jeg sagt ja til det, at dette er liksom livets eventyr. Ja. For du har jo en del folk som har satt seg på en båt med Columbus, liksom. Ja. Og dratt ut i det ukjente. Ja. Så det finnes jo mange av de folkene. Eller vikingene. Over til England, det var jo en dødsreise. Det var jo, de visste jo ikke hva de traff land der, liksom. Nei, så det finnes åpenbart folk
Som er villig til å offre på en måte sikkerhet for det ultimate eventyret. Ja, det tror jeg. Det er det. Så jeg tror ikke han har noen problem med å fylle disse skipene, de første. Nei. Det tror jeg ikke det er nok. Det kan han bare hente fra USA også. Det er nok av folk der som er villige til å risikere det. Men jeg tenker jo det at hvis han kommer til Mars, og på en måte vi får etablert en koloni, jeg tror jo at han har jo sagt det også, at de første årene, det blir jo blodslit, altså. Ja. Og mest sannsynlig så kommer du ikke hjem, og det er ditt og datt, og du kan jo sprenge den der raketten og det, liksom. Men etter hvert så må han jo liksom, ja, han må bli, hvis han klarer det, så blir han, jeg tenker jo at han blir en av de viktigste personene i historien, liksom. Ja. Og det er jo, da er jeg helt enig med det. Da blir Twitter en liten kolom på siden. Ja. Det er jeg enig i. Ja. I alle fall med SpaceX. Ja. Nå holder han på med roboter, disse Tesla-bottene, han holder på med AI, altså han gjør masse spennende. OpenAI var han jo med og stiftet, og så trakk seg ut. Nei, han har hatt fingeren med i masse, og han er jo en ekspert til å være overoptimistisk på deadlines og sånne ting, men som allikevel får folk til å snakke om han og holde han relevant, og også pushe folken hans til liksom umenneskelig grad av der det er sunt å sove på kontoret og i det hele tatt. Ja. Men at mange av de tingene han har gjort, har han gjort en forskjell med, og noe som påvirker samfunnet positivt i de neste 10-20 årene, er jeg ikke tvil om. Men tror du, hvis han klarer å få Twitter til å bli en arena, hvis han klarer å få det til å bli på en måte town square, da? Ja. Hva betyr det at alle bruker det? Eller liksom at 80% av befolkningen bruker det? At du har begge sider, da. Og at det er et sted for diskusjon i samfunnet. Ja. Så hvis han kommer til liksom 1,5 milliarder brukere, alle det han er på Facebook, eller Meta er liksom nå, om jeg tror han kommer til å gjøre det? Ja, og om liksom funksjonen opererer på en måte som blir at det er healthy discussions, da. Ja. Så vil jo det, jeg vil jo tenke at det er positivt, liksom. Ja, jeg vil jo si at Twitter har bidratt til mer negativitet og ekstremisme fra begge sider de siste 5 årene enn omvendte. Og det han har gjort av aktiviteter siste 2-3 månedene i Twitter har jo også vinklet det mot mer konflikt enn dialog og samhold. Så jeg har ingen tro på at han er riktig menneske til å få mennesker til å snakke bedre sammen. Kanskje han er flinkere til å lage bedre verktøy for oss og dytte oss når vi greier, men han er ikke en peacekeeper, altså. Nei, han er jo... ja. Nei, han er kanskje ikke noen peacekeeper. Altså. Men føler du at Twitter er mer oppbildet mer til debatt enn både Facebook og liksom, TikTok og alt det der? Ikke nå lenger. Nei. Så igjen, jeg tror vi er på vei... Vi ser for eksempel hvordan Substack og nyhetsbrev har eksplodert de siste årene. Altså folk liker å samle seg rundt forskjellige små lærebål i lukka forar og snakke om ting. Mm. Mye mer enn å snakke offentlig, mene offentlig. Og det er fordi de er lei av all den kloakken av troll som mener ting og provoserer bare for å provosere. Mm. Så jeg tror at vi er på vei. Jeg tror sosiale mediers stortid er over. Mm. Jeg tror vi kommer til å ha mer private samtaler og intime grupper. Og så er det jo også en reell utfordring når AI, altså generative AI, begynner å bli flinkere til å lage bilder, tekster og videoer enn det vi gjør selv. Og det underholder oss. Plutselig kan vi liksom få Netflix-film der vi kan selv bestemme narrativet, vi kan velge skuespillere an og i det hele tatt. Så liksom, hvor er sosiale medier på vei hen da? Mm. TikTok forandret alt i mitt hode fordi at man gikk fra å følge mennesker til å bare bli underholdt. Mm. Det er som å ha 600 000 TV-kanaler sent på kvelden, og du sitter bare og flipper gjennom til du ser noe, så ser du noen minutter, og så flipper du igjen. Og det er jo noe helt annet enn sosiale medier, der man bygde, der man samlet på mennesker, og man skulle snakke sammen med, og fikk innspill og tilbakemeldinger, og så videre, og så videre. Så jeg mener vi er på vei et helt annet sted nå. Mm. Så ja, det er spennende. Ja, det blir spennende å se. Altså. Dette her med, det er en interessant ting vi ser også. Vi har samlet på veldig mye følgere. Og på Instagram, selv om det er jo noen år siden algoritmen kom da. Men det var veldig pent før det, når du hadde kronologisk feed. Og vi hadde x antall 100 000 følgere. Og veldig høy andel av disse her fikk opp den
det vi postet i feeden. Ja. Nå er det mye mer algoritmestyrt og sånn, men på Instagram fremdeles så får du, du har ganske god hitrate fremdeles. Ja. Mens på TikTok så er jo hitraten det. En følger, det har bare nesten ikke noe å si. Du starter på null hver gang. Ja, du gjør det. Du, ja. Da har ingenting å si. Altså. Jeg har en kompis som har 200 000 følger. Han kan poste en video for 500 views liksom, hvis den er dårlig. Ja. Ja. Så det er, liksom, det er en litt interessant vei dette har gått, og om det blir det på en måte gjengs for Instagram og Twitter og alle disse her også? Det er jo der de er på vei henne, det er jo det de sier, for de merker at folk er der egentlig bare for å bli underholdt i noen få minutter av gangen, så jeg tror jo mange influensere, altså YouTubere, de blir jo konstant nå utslitt, fordi at de lever på algoritmens nåde, så de er bare så bra som sin siste video, og de får mindre distribusjon og så videre. Det er vanskeligere å liksom nå ut og få den effekten ut og betale for det. Så alle sosiale medier er på vei et sted der det går til ren underholdning, og det handler mer om å holde folk i 2-3 minutter med å vise de 15-20 forskjellige ting, enn det handler om å vise de noe de bryr seg om, eller de har sett personen tidligere, eller i det hele tatt. Jeg tror om et år eller to, så er vi på et helt annet sted i forhold til hvordan vi konsumerer media, der det er vanskeligere å leve av det som en innholdsskaper, som har blitt samfunnet, eller bransjen, har virkelig gitt insentiv til unge, flinke mennesker til å skape innhold og bygge publikum og så videre de siste årene. Og jeg tror for mange av de som da har kommet seg opp dit og liksom bygd et liv på det, kommer til å bli veldig vanskelig å overleve videre på, for det kommer til å være en helt annen insentiv som er viktig fremover. Det er veldig interessant. Det er en god spådom fra Thomas Moen. Den kan vi bruke som et klikk. Clickbait? Ja, den kan vi bruke som et clickbait. Thomas Moen mener at influencer kommer til å slite fremover. Ja, det står du for. Yes, det står jeg for. Ja, men det er interessant. Ja. Nei, jeg synes også det, for det, når algoritmen kom, så husker jeg igjen Hans Petter da, men han bare, ja, dette er så bra, og ditt og datt. Og det husker jeg var veldig uenig i. Jeg mente at algoritmen var, de tar fra oss makten til å styre hva vi selv ønsker å konsumere. Men på andre siden så kan jeg se at, for det, sånn som jeg brukte sosiale medier da, da gikk jeg inn, og så konsumerte jeg alt som jeg skulle. Og når jeg har kommet til bånd, så gikk jeg forlot jeg appen. Mm-hmm. Og det er jo, det har jo... Det er det verste du kan gjøre for Instagram sin skyld, ikke sant? Ja, gå ut av appen. Ja. Så dette må vi liksom, dette må vi styre, ja. Dette må vi forhindre. Mm-hmm. Så vi må skape det som egentlig TikTok har nå da, en evigvarende feed. Ja, de skal gi deg dopamin, og de skal gjøre deg avhengig, og de skal sørge for at du blir så lenge som mulig av gangen. Mm. Bare holde det fast. Ja. Så det, ja. Når, før vi, jeg tror vi skal runde av her, men når bør kids få telefon? 15-16? Neida. Ja. Du kan si, jeg tror barn ikke bør forholde seg til skjerm før de blir 4-5 år, sånn egentlig med liksom telefoner og padder, og selv om det er lett og lett for voksne å gi sånne ting til barn nå. Men jeg tror to ting. En, tror at skolen må ta mer eierskap til å lære folk opp til gode holdninger når de liksom går inn i den digitale sfæren. Og så tror jeg at barn og sitte spesielt med disse avhengighetsskapende algoritmene kan være veldig skadende for verdisett, for hvordan man kan interagere med mennesker, hvordan man kan snakke og så videre. Så heller mer teltturer og opplevelser og samle flere barn sammen og la de interagere sammen i et fysisk rom enn digitalt. Mm. Samtidig som du skal selvfølgelig som et godt forbilde lære de opp og introdusere de til liksom, kommunikasjon. Men ja, jeg synes at det er trist å se 8-9-10-åringer som sitter og får helt forvridde kroppsidealer eller meninger om ting. Og vi kunne sikkert snakket 6 timer om Andrew Tate og hva han har gjort med masse gutter og deres syn på det ene og det andre. Men
Jeg synes ikke vi skal haste med å digitalisere barna våre, men heller gi de gode verdier som de kan ta inn i når de begynner å bruke teknologi. Ja. Ja, det, jeg tenker litt på det der, men sånn her, ja, hvis alle har mobiler, så du, jeg som lever av sosiale medier, liksom skal jeg bare, ja, nei, du kan ikke få, du må vente. Det er jo interessant da, igjen da, jeg som har levd av folk til å bruke sosiale medier i 23 år nå, bruker ikke sosiale medier selv. Altså, ironien. Det er interessant. Ja, det er ironien. Nei. Det er i alle fall spennende å se. Det er kanskje det som er veldig positivt med bransjen her. At det, jeg opplever at det skjer noe hele tiden. Så det er bare å henge med, liksom. Det er det. Det er ikke noe, det er ikke noe å hvile på laurbæren her. Her må vi sitte ved, her må vi attackere. Yes. Thomas, utrolig trivelig at du stilte opp. Altid spennende å prate med deg. Bare hyggelig. Og så ønsker vi deg lykke til med alt du skal videre. Thank you. Thank you.